Ok, så fjerde etasje har fått ny merch, og jeg og Tony har lyst på. Ja, ok, så vi har jo kontor her, og her inne har fjerde etasje kontor. Vi må lokalisere hvor det kan være. Der! Der er det! Hvordan kan jeg få tak i det uten at vi vil ha merket det? Vi bare går forbi, så bare, suddenly, så bare, da er det noe. Jeg er klar. Vent, og stjel med. Nei. Oi, se her. Oi, det var fint merch. Hva sier du, Ole? Var ikke den her litt så fin? Hva for noe? Ja. Oi, ja, det må vi forske på. Ja, vi skal bare teste om dette her er safe. Vi tar noen prøver, så kommer vi... Så skjer... Ja, vi skal bare teste at de... Ha det!